Yes, i dag, eller sist gang, så det var en uke siden sist nå, det var ikke noen forelesning på fredag. Så sist gang så vi på løsningen, eller vi så litt på hva vi kunne gjøre i det kontinuerlige tilfellet med dynamisk programmering. Og hvis vi husker litt tilbake da, til en ukes tid, så husker vi kom fram til en partiell differensialligning for løsningen. Formen der var veldig lang og krunglete akkurat her nå, men vi skal bruke det her litt videre og se at det kan gjøres ganske greit i enkelte tilfeller. Vi hadde også noen randbetingelser, eller noen betingelser som vi må sette for å klare å løse dette her. Vi hadde i det tilfellet der vi hadde et optimalt stopp, det er jo det vi hovedsakelig skal bry oss om, så satte vi noen randbetingelser at den verdien da, når vi hadde en gitt sånn, kanskje skal kalle det en grenseverdi, der det er optimalt å fortsette videre, eller det er likegyldig om du kjører videre, eller om du avbryter. Den måtte være på den formen der, der omega var den her avslutningsverdien eller avbrytningsverdien. Og så hadde vi den her kontinuitets- eller kontinuerlige overgangen, med at den deriverte også måtte være lik i det punktet her. Vi så bare en liten figur på det, og så tok vi det for det det er, og så dropper vi litt mer om hvorfor akkurat det må være sånn, men vi trenger de betingelsene for å beklager, for å klare å løse det her problemet. Videre så vi på det som heter contingent claims analysis. Vi ble ikke helt ferdig med det, men vi fikk sett på et tilfelle der vi replikerte en portefølje som hadde akkurat samme risikokarakteristikker som, og avkastning da selvfølgelig, som den investeringen vi hadde. Og vi kom fram til ved hjelp av Itos lemma og den tankegangen, så kom vi fram til den partielle differensialligningen, som er rimelig lik den vi har sett på tidligere her. Og så pluss den pi-en til slutt. Nå har vi jo her brukt en geometrisk bransbevegelse i forhold til en generell ITO-prosess bortpå der. Hvis vi prøver å sette inn for B og A, da, så blir det rimelig likt. Det eneste som er forskjell her er de her rentene vi bruker, der vi da i det tilfellet med dynamisk programmering, så brukte vi den her eksogent gitte diskonteringsrenta, som vi har bare har satt, mens
I det tilfellet her så bruker vi den risikofrie renta, den dividenderaten, til å prissette den her investeringsmuligheten. Så det var det akkurat det siste vi rakk på overtid forrige mandag. Jeg vet ikke om vi rakk å sette opp akkurat den her heller. Men i alle fall så er det dit vi kom. Og i dag da, så er det jo meningen at vi skal fortsette der vi slapp selvfølgelig, og gjøre oss ferdig med det her med Contingent Claims Analysis, og da gjøre oss ferdig med kapittel 4. Og da også del 2 i boka, som er den matematiske bakgrunnen. Og så håper jeg å få litt tid til å begynne på kapittel 5, og se på hvordan vi kan anvende det her. At det får litt mer håndfaste eksempler, håndfaste modeller som vi kan bruke, og ikke bare alt den tørre matematikken vi hadde de siste timene. Men det er litt mer, så dere får holde ut i alle fall en time til, så skal jeg love det skal bli bedre. Yes, vi hadde, men ta bort det som står her nå, men vi så på for en uke siden på hvordan vi utleder denne differensialligningen når vi så på det som vi kalt for Contingent Claims Analysis, der vi laget en replikerende portefølje der vi hadde investeringsmuligheten, eller vi hadde i den replikerende porteføljen, så hadde vi risikofritt og et eller annet antall av det produktet du produserer, som vi sammenlignet med denne investeringsmuligheten. Men det er jo ikke gitt at man kan lage det på den måten. Det gir jo, da krever man jo at man har mulighet til å faktisk kjøpe eller selge det her produktet du lager i et marked. Og vi så jo på tidligere kapittel 2, 3 og 4, vi hadde dratt med oss hele veien, det her widget-fabrikken. Og der har vi jo hele tiden antatt at, i alle fall når vi har løst det med å lage denne opsjonsverdien, så har vi antatt at vi kunne selge dem kort i markedet, og da lage en sånn risikofri portefølje. Det er jo ikke gitt at det er mulig, og vi nevnte det så litt kjapt når vi var kapittel 2, at vi ikke skulle bry oss noe om det der og da, men vi skulle ta det igjen senere, og vi skal se nå på hvordan vi skal løse det da. Så vi må anta at det er noe som er handlet, en handlet aktiva. Det kan være hva som helst, om det er en aksje eller portefølje, eller uansett, så lenge det er et marked for det. Så antar vi at vi har et eller annet aktiva, der de stokastiske fluktueringene, altså det D-setten vi snakker om nå, denne Wiener-prosessen som er på slutten, det er perfekt korrelert med den stokastiske prosessen for x, altså den tilstandsvariabelen som vi bruker til å verdisette investeringer. Vi skal kalle det for, jeg vet ikke om spanning asset, jeg vet ikke om man har noe skikkelig god oversettelse på det, hvis jeg tror vi kaller holdet på engelsk, men det er jo noe som spennende da, eller hva skal jeg si, har akkurat samme, spenner risikoen av X på akkurat samme måte, eller at den gjør det. Så jeg tror vi skal sette opp den da, den som vi skal kalle for det, for spenning asset, som vi skal bruke til å faktisk løse denne gangen her. Det er, vi markerer den som store X da, og igjen, X her er en generell ITO-prosess som vi begynner å bli
ganske så godt kjent med. A av x t store x dt pluss store b x t x d z. Så det den som er det her spenning s z. Og det er ikke skrivefeil her, at den her er funksjon av lille x og ikke store x. Grunnen til at de er funksjon av lille x er jo at den skal inneholde informasjon generelt om den om tilstanden til økonomien generelt, og da skal det være nok å kunne sette dem som en funksjon av x. Vi skal ikke bry oss så mye om det, annet enn at vi ser det og noterer oss at de faktisk er det. Og videre så må de her d-settene i de her to prosessene, altså d av d lille x og d store x, de må være like. Og det er ikke snakk om at de har samme egenskaper eller noe sånt, de må ha helt like inkrementer. Så det er jo et ganske strengt krav, men det kan vel sånn innen rimelighetsgrenser antas i noen tilfeller. Vi skal også anta at det her spenning S det utbetaler en dividende med rate store d. Så hvis du holder det her store x over et lite intervall dt, altså, eller fra t da, til t pluss dt, så vil du jo få den her sikre veksten her, eller forventa selvfølgelig å få den der, pluss den her forventa, og pluss den dividende store d. Og vi skal se på når en investor faktisk er villig til å holde den her replicating asset eller spenning asset. Da må vi ha da bruker vi som vi gjorde i forrige time, vi bruker den CAPM-modellen, der vi har at forventet avkastning på x, det må være risikofritt, pluss en eller annen risikopremie, eller markedsprisen på risiko, gange korrelasjonen med markedet og standardavviket til store x. Det er jo helt vanlig. Da blir jo den her betaen, så det er helt vanlig CAPM. Og den her korrelasjonen, den jeg vil jo være lik med den korrelasjonen for lille x med markedet, siden de er helt, den her d-setten med dem, det som er stokastisk, er helt likt i det tilfellet her. Videre, dersom du faktisk holder den her aktiva x, så krever vi at den forventede avkastningen over et, eller generelt da, må jo være den her dividenden pluss den forventede prisveksten, eller hva man skal kalle A. Og vi skal vurdere en portefølje som består av investeringsmuligheten. Det kan være et selskap eller et prosjekt eller hva som helst. Det er generelt. Vi kan godt ta det som et selskap den gangen her. Og en enhet i en kort posisjon med det her med x. Så da begynner det å minne litt om det vi gjorde tidligere med det her diskret
tilfelle der vi så på den her fabrikken, der vi holdt investeringsmuligheten, pluss at vi shorta en av de her widgetene for å lage en risikofri portefølje. Så det jo egentlig det vi skal gjøre her også. Så over en tidsenhet så vil du jo få en dividende pi. Det jo som vi har definert det her, at du har en sånn kontantstrømsrate pi fra det her investeringen. Så over et lite intervall dt da, så vil du få den her pi ganger dt. Den her x-en, den utbetaler dividende på d ganger x dt. D-en er jo en rate, så vi må jo gange inn med x-en også. Og som vi har sett tidligere, så vil den her korte posisjonen være, du må betale til den som holder den lange posisjonen for å få lov til å shorte. Det gjør det ganske, ganske greit, og vi skal ikke bruke noe mye tid på å utlede det her. Dere kan se litt i boka hvis dere ønsker det. Men i alle fall så er det her kapitalfortjenesten på den porteføljen. Og vi velger enden, sånn at den her blir risikofri. Hvis jeg går tilbake da, så er det jo, alt det her er jo bare DT. Det som har med risiko er jo det her, det som står foran den her stokastiske prosessen, eller Wiener-prosessen DZ. Så det må vi kreve at skal være null. Så BF minus NBX må være null. Og da løser vi ut for, der var det noe feil. Det skal være en, selvfølgelig en store BX under her. Ikke bare BFX over store X. Og vi kan sette den her like den risikofrie avkastningen på den her eller den forventede avkastningen til porteføljen. Det er jo det vi har på forrige side. Gange den risikofrie avkastningen på den her, på selve kostnaden, som er F minus NX. Og uten at vi skal igjen droppe selve utledningen her, så får vi en ny differensialligning som minner veldig om det vi har sett på tidligere, som er på den formen her. Og vi har igjen en del muligheter for randbetingelser, ettersom om vi har en endelig horisont vi ser på, eller om vi har et optimalt stopproblem. Og da blir jo randbetingelsene det samme som vi har sett på tidligere. Og den her ser jo egentlig bare på hva som skjer når du holder den her porteføljen i en veldig liten tidsenhet DT, og alt etterpå har egentlig ingenting å si. Så det var med den her contingent claims-analysen. Forhåpentligvis så blir det både det med dynamisk programmering og det her, det blir mye klarere når vi ser på reelle modeller, der vi faktisk har et mål vi skal komme frem til og få inn litt verdier og den type ting. Og vi forhåpentligvis får litt mer forståelse for det når vi kommer i kapittel 5 og utover. Og her er alle de her koeffisientene, de er kjent enten fra modellene
sånn som A og B og så videre. Eller så kan du estimere dem fra markedet i det tilfellet her. Så vi skal se litt på, før vi går videre, så skal vi se litt på sammenhengen mellom de her to fremgangsmåtene. Vi har jo nå sett på to måter for å løse det her investeringsmuligheten på, eller som vi har sagt tidligere, vi trenger ikke anta at det nødvendigvis er en investering. Det kan være noe helt annet, men vi skal se på det som en investering. Og vi har jo sett at de her to differensialligningene vi kom fram til for å løse dem her, de var rimelig like. Det var noen forskjeller. I den dynamiske programmering så hadde vi den her x og g nytte diskonteringsrenta, mens når vi så på den her contingency claims analysen, så hadde vi risikofritt og så videre, en dividenderate og andre ting som, og det, ja, det eneste som var eksogent gitt der, det var jo den her risikofrie renta, som er ganske rimelig egentlig å anta at man kan finne eksogent og putte inn i modellen sånn sett. Så generelt sett så får vi en bedre behandling eller tolkning av de her diskonteringsrentene når vi ser på den her contingency claims analysen. Men vi har en del andre betingelser som er ganske ganske sterk. Vi antok at vi kunne enten ha et marked da, som vi kunne handle direkte den her produktet vi produserte, eller hva det var, eller så kunne vi lage en replikerende portefølje som der den her D-setten, den vinerprosessen, hadde var perfekt korrelert med den porteføljen sine innovasjoner av den her D-setten. Og det var jo aldri noe krav når vi så på den her dynamisk programmering. Da hadde vi gitt den her roen som var diskonteringsrenta, og så antok vi så var det ingen vi hadde ikke noe å si om det var et marked eller noe sånt. Vi løste det med den her Bellman-ligningen, eller kom fram til den Bellman-ligningen og videre til den her differensialligningen uten sånne antagelser. Så begge de her fremgangsmåtene har sine styrker og svakheter, som vi skal komme nærmere inn på når vi faktisk benytter dem til noe reelt, enn å bare gå gjennom det matematiske ved det her. Så det var litt om det. Vi skal videre se på det som kalles ekvivalent risknøytral verdisetting, eller equivalent risk neutral valuation, som kan være et kjekt verktøy, eller som vi skal se litt på. Og vi skal ved da å videre undersøke eller se litt på sammenhengen mellom dynamisk programmering og den her contingency claims analysen. Så skal vi finne kjekke måter, eller en kjekk måte da, på løsninger for de her partielle differensialligningene. Så vi har jo sagt at de her partielle differensialligningene vi har kommet frem til, de kan ha fine analytiske løsninger, men det kan ofte være at de er veldig vanskelig å løse, og du må løse dem numerisk på en datamaskin. Og vi skal se litt på noe når det kan være fint og greit. Så
Så vi antar, som jeg har sagt tidligere, at et selskap eller et prosjekt eller hva som helst det, det har en profittflyt, pi av xt, som er avhengig igjen av denne tilstandsvariabelen x. Og vi antar nå at vi har en endelig tidshorisont, så ved tid store t en gang i fremtiden, så vil vi må akseptere eller ta et en sånn termineringsverdi omega, som er en funksjon igjen av den tilstanden vi har endt opp i x store t ved tid t. Vi antar videre at denne x-en følger en geometrisk Brownsk bevegelse akkurat på denne formen her, som begynner å ha skjedd ganske mange ganger før. Og så blir det litt komplisert igjen. Det ser veldig komplisert ut. Det er ikke det. Men vi har ved tid t, så har vi en initiell verdi x. Det er altså hva prisen, hvis vi ser på at x er en pris, så det er hva den er i dag. Og f igjen er verdien av det selskapet i det tilfellet her, eller noe som gir deg rett til den her fremtidige profittstrømmen pi. Så vi skal starte med dynamisk programmering, og vi har diskonteringsrenten gitt som ro, og den her vi etter skal skrive den her, så vi skal bruke den litt videre også. Den er, dersom den ser skummel ut, så er den ikke veldig avansert, egentlig. Hvis dere begynner å tenke dere tilbake til hva et integral faktisk er for noe, så er det her rimelig greit, og man kan enkelt lese ut hva det som faktisk står her. Forventningsverdien, det er jo det vi alltid ser på, og vi så på forventningsverdien ved tid t, altså all informasjon vi har ved tid t eller tid 0, bare generelt, og vi skal ta forventningsverdien med hensyn på det. Så vi vet jo at den her avsluttes ved tid store t, det er gitt, det er en del av opplegget, og vi har først e minus rho en av tau minus t pi x av tau d tau. Det her er jo egentlig bare nåverdien av all den her profittflyten. Vi har den instantane profittflyten som går da fra lille t der vi er i dag fram til slutten av prosjektet, store t. Det kan være fra, hvis jeg tenker at den her er 0 da, for å gjøre det litt mindre generelt, så vil det jo være fra tid 0 opp til tid store t. Og så neddiskonterer vi med kontinuerlig, som noe har skjedd før. Når tida blir kontinuerlig, så blir det her, så blir den her diskonteringsraten på den, eller den diskonteringsfaktoren på den formen her, der vi går da fra ti eller ikke, eller vi diskonterer fra null, og så går den tauen her opp til store t. Så det, hvis jeg tenker at t er like null da, så vil det jo være på den formen der, så vi starter ved å ikke neddiskontere noe hele tatt, for det er jo en instantan profitt i dag, og så går vi videre oppover og diskonterer mer og mer når tau her øker. Så vi skal gjøre det generelt der vi starter ved tidspunkt t, og så må vi ha den her nåverdien av den her fremtidige termineringsverdien. Så det vil jo være pluss neddiskontert da, med den får vi jo i tid t. Vi starter i tid lille t, og
sånn der. Så det integrale her er jo nåverdien av den her profittstrømmen, og så har vi nåverdien av den her termineringsverdien til slutt. Når vi skal bruke det her litt for å løse det her investeringsproblemet litt sånn enkelt og greit litt senere. Men vi skal vurdere situasjonen der vi har hoppet et lite steg fram i tid. Altså, vi befinner oss nå i tida t pluss dt. X-en har blitt x pluss dx. Den har fått en innovasjon fra denne branske bevegelsen. Og vi har x pluss dx og t pluss dt. Så da kan vi jo skrive verdien i dag da, som det som står der. Vi skal skrive det opp på tavla og gå gjennom akkurat hva hvert enkelt ledd er. Verdien av denne selskapet eller investeringen i dag, den vil være den kontant eller den profittstrømmen du får over det lille intervallet dt pluss nåverdien av investeringsmuligheten i neste periode. Så 1 minus rho dt vi neddiskonterer over den lille perioden. Og den her, den er jo stokastisk, så vi må jo ta forventningsverdien til den. Og vi vet jo kun informasjonen frem til tid t, så f av x pluss dt dx t pluss dt. Og det her er egentlig bare en Bellman-ligning. Vi har en initiell profitt og det som kan vurderes eller antas som en kontinuitetsverdi her. Den er i motsetning til det vi har sett på tidligere, så er den helt triviell. Du har ikke noe optimering i forhold til hvilket valg du skal gjøre, om du skal vente eller ikke. Så sånn sett så er den helt triviell. Så vi kan uten at vi skal gå veldig nøye gjennom det, så kan vi utvide den høyre siden av den her. Altså da utvider vi den her da, for det er jo den som vi da vil være interessert i. Og vi får den her stokastiske differensialligningen, som så merkelig kjent ut. Det er akkurat den samme som vi kom frem til tidligere. Så da har vi jo egentlig løsningen for den. Ja. Løsningen står jo her. Det er jo det som er... Vi vet jo at f av x, når f av x er sånn, så vil den oppfylle den der differensialligningen som står oppå der. Så da har vi gått litt motsatt vei. Det skal sies at den her er ikke nødvendigvis helt triviell å analysere. Ja, ok, så vi har den randbetingelsen også. Vi sa jo at bare hvis dere... Hva er det at den ikke er triviell? At den ikke er triviell å løse ut? At den er ikke helt enkel alltid. Den kan være veldig kompleks, og
Det sier jo seg selv, hvis det begynner å bli avanserte prosesser for de her, eller funksjoner her, så er det her, kan være veldig vanskelig å evaluere den her, og du må gjøre det numerisk, rett og slett. Så vi har den her randbetingelsen at det skal stå en store T, at den her må være lik omega for alle x når du er kommet til slutten av tidspunktet. Så vi skal se noen eksempler på bruken av det her, og da håper jeg forhåpentligvis det blir det litt klarere når vi gjør det. Som sagt, den her kan være veldig komplisert å løse, men ved enkelte valg da, av den her pien, altså av den her profittflyten, og den her termineringsverdien, så kan vi se at vi kan få greie løsninger på den her investerings eller verdien av investeringsmuligheten. Som sagt, den her å evaluere den her forventningen, det kan være meget arbeidsomt og krever veldig mye, i alle fall hvis du har kompliserte funksjoner. Vi skal holde på et forholdsvis lavt nivå, så det ikke skal bli så komplisert. Videre, vi vet, i alle fall når vi ser på dem her, på det vi har sett på nå, så vet vi at dersom vi har en initiell verdi på x da, ved en tid t, så har vi jo visst videre da, at da er fremtidige tilstander, de er lognormalt fordelt. Og igjen så har de noen egenskaper, at logaritmen til x har forventning sånn og sånn, og varians sånn og sånn. Det er ikke så nøye å se på akkurat nå. Og igjen, dersom pi og gamma, der pi og omega, har praktiske funksjonale former som gjør at det her går greit, så er det mulig å faktisk evaluere det her helt eksplisitt og få et svar ut fra det. Så vi skal vurdere det her akkurat det samme problemet, bare med å se på den her contingent claims analysen. Bare tilbake til det vi satt opp her i starten av timen, så har vi sett at verdien av den investeringen, den oppfyller den her differensialligningen med noen randbetingelser som vi også satt. R var risikofri rente, og den her deltaen var en dividenderate på x da, der denne er lik my, som er det totale forventet avkastningen, minus den her vekstraten i x, som var alfa. Så igjen, uten at vi skal gå veldig, veldig grundig til verks, så er det noe vi må gjøre noen ting for å kan evaluere det på samme måte som her. Så dersom vi erstatter den her risikofrie renten med den her eksogent gitte diskonteringsrenta med den risikofrie markedsrenta R, og vekstraten alfa med R minus delta, det er jo gitt fra, ja, vi skal se på valget av det, så får vi en løsning på den formen her. Igjen så er jo det her ekvivalent, der
Det er den her X-merka. Det er en, jeg sier en kunstig variabel som har samme initielle punkt som X, men etter det så følger den en geometrisk Brownsk bevegelse. Så den vil være på den formen her, der du har erstattet den her vekstraten med R minus delta. Og de D-settene er selvfølgelig forskjellige. Og det her som kalles risikonøytral, eller ekvivalent risikonøytral verdisetting. Vi skal se noen eksempler på det. Jeg tror ikke vi i riktig timen her, men vi skal starte i starten av neste time og se på eksempler på det, og litt argumentasjon på hvorfor vi velger å gjøre det på den måten her. Så jeg tror vi skal bruke litt tid på de eksemplene, så jeg tror vi skal si at vi tar en pause på 15 minutter nå, og så tilbake 11 over. Er det greit?